Halvor Granerud, det ble en fjerdeplass i dag i lagkonkurransen, som kanskje er litt skuffende, men jeg tror nok at du er ganske fornøyd med din egen prestasjon. Ja, det er jo det. Det var veldig digg å få ut egentlig tre veldig gode hopp. Og spesielt siste hoppet, det var ordentlig gøy. Jeg visste at jeg hadde sånne hopp inne, og det var godt å få det ut i konkurransen. Hva var forskjellen siste hoppet til de andre? Hovedforskjellen er vel egentlig bare at jeg klarer å starte tråkket en halvmeter før, og da får jeg en litt annen kurve ut på kulen, fordi jeg slipper å møte, eller når man blir sein, så får man skia litt i trynet. Men når jeg da klarer å treffe kanten litt bedre, så får jeg med meg den samme høyden, jeg bare slipper det fartsgapet, og da bare stikker det ut av bakken rett og slett. Og veldig, veldig godt å få satt et godt nedslag der nede. 56,5 stillpoeng på 132, det er jeg også godt fornøyd med. Veldig bra, gratulerer. Takk. Ja, Magnus Brevik, hvordan vil du oppsummere lagkonkurransen i dag? Det er litt sånn ordinær for oss, altså vi havner litt sånn i ingenmannsland. Har et par karer som ikke får ut det de er gode for, og da ble det langt, langt opp. Så en fjerdeplass er alltid kjedelig, men allikevel så føler jeg ikke at det er ikke langt unna, og Granerud gjør jo veldig, veldig sterke hopp. Han er vel suverent best i siste hoppet av samtlige. Samtidig så føler jeg at vi på en måte kom fint i gang og fikk godkjent utstyret vårt gjennom utstyrskontrollen her. Så veldig greit. Må jobbe litt med noen ting, må jobbe litt med farten i tilløpet og litt med balansering på et par karer der. Men det tror jeg vi skal løse, og jeg tror allerede i morgen at vi skal klare å kjempe opp et toppresultat.